Da jeg var ung og kåt og for ikring og herja, da leste vi mange gåtene under svaret berja. Vi ropa opp på spor om svar på mangt, og allvek fikk vi svar slik så vi ville ha det. Ja, slik vi sa det. Han Ola for oss matt på lofta, men han ane hver enda selga natt, det var en syndig vane. Så ropa vi og skrek mot berja da, hei! Er Ola her i kveld? Alene, er ut på skoja! Da jeg var 30 år, jeg kom med stor bedaring, for ennå var det vår med perikum og paring. Så sporet med et ross og ropa opp, hei! Skal jeg gift med no? Han skal latte vara! Ja, det godt å ha slekt vis eller orakel, for vet du hva det sa, jeg ropa på spektakel mot berga noen kveld og spor om trøst. Hans.